Kjære 18-årige Marte. Du er en stresser, men hør her. Du kommer til å ha noen av de beste årene du har hatt noensinne når du starter på NTNU. Du kommer til å engasjere deg i mange kule verv, møte mange kule mennesker og lære masse fra kjempedyktige forelesere. Jeg vet at du er veldig flink på å disponere penger. Du kan gjerne roe den litt ned. Ikke vær redd for å ha ost og kjeks med venner, kjøpe brus eller godteri, yoghurtnøtter. Jeg har brukt veldig mye penger på yoghurtnøtter. Første året ditt så kommer du til å glemme at du er nødt til å betale husleie på sommeren også. Sett av penger på en egen konto som heter leie, sommer og så årstall. Du kommer til å ta på deg et verv hvor du jobber frivillig som barista. Og her kommer du til å lage veldig mye god kaffe, lære deg å lage kaffe latte og ja, gjøre sånn latte art. Du kommer til å fortsette å klatre, men kanskje ikke like mye som du er vant med å gjøre, fordi du kommer til å bruke mer tid med alle vennene du har fått. Du kommer nok til å spise en del kake. Nå er du en veldig forsiktig person som ikke tør å ta så veldig mange sjanser. En viktig ting jeg har å si til deg, det er bli med. Bli med på studentfrivilligheten og bli med på tekniske verv. Du kommer til å lære utrolig masse og ha det veldig gøy.